Hola amigos. Det en nydelig søndag her I Extremadura. Og vi har tatt turen til Playa de Medellin for å, ikke for å bade, men for å spise verdens beste kylling. Det dessverre ikke så lett å bade, for det at vedlikeholdet av elven ikke sånn som det alltid har vært. Det en del vekster. Ikke minst har det kommet litt kamalote tilbake. Men å spise kylling her på Arca de Noa, Noas Ark, det kan vi gjøre uansett hvordan det ser ut I elven. Og det jo veldig nydelig utsikt fra restauranten her da. Som selvfølgelig ikke har hverken vegger eller skikkelig tag. Så kommer det en regnbyge her, så må stedet evakueres. Men det jo så sjelden at det gjør det I Extremadura I sesongen. Det nå vanligvis bare fint vær her da. Ja, her kyllingen servert. Og jeg kan bare si at du får det ikke bedre. Altså, glem KFC. KFC bra. Men KFC, det usunn kylling det. Vi har klart å gjøre et kyllingstykke ja, til ca. 800 kilokalorier. Bare på ett bryststykke. Det synes jeg helt utrolig av KFC. Nei, dette sunn og god kylling, uten noe særlig med kalorier. Så den kan du bare anbefale. Tidligere har vi badet veldig mye I elven her. Det kunne jeg anbefalt tidligere, men sånn som det ser ut nå, så vet jeg ikke. Kanskje det må rett og slett anbefales å vente, kanskje til neste år. Jeg synes det jo veldig tragisk at ikke vannmyndighetene ordner opp og lager badestrendene I skikkelig standard. For her har vi badet mange gang, men det går ikke nå. Ja, nå får vi øyeblikk inn I bildet Castillo-Medellin, slottet I Medellin. Og det vel verdt å besøke. Kan bare anbefales en skikkelig fin opplevelse å gå opp der til. Men det skal vi ikke gjøre nå I denne videoen. Da vil jeg bare ønske alle sammen en riktig fortsatt god søndag.